Ja, kjære landsmøte, noe av det aller, aller beste med å være på Arbeiderpartiet sine landsmøter, det at det et verste der vi diskuterer politikk og vi diskuterer ideer. For hver Arbeiderparti-generasjon har sine egne utfordringer. Våres utfordringer annerledes enn de som gikk før oss. Martin Tranmæl ble aldri stilt overfor utfordringen og mulighetene det flerkulturelle samfunnet gir oss. Einar Gerhardsen måtte aldri bekjempe verdens klimaproblemer. Men det må vi. Og vi vil bli bedømt ut fra hvordan vi løser akkurat de utfordringene. Kamerater, jeg synes det riktig å si det. Ord viktig. Ord kan samle, men de kan også splitte. De kan gi folk tro, men de kan også gi folk avmakt. De kan inkludere, og de kan ekskludere. Arbeiderpartiet må ta et ansvar for at ordene og tonen i integreringsdebatten inkluderende og samlende. Det bekymrer meg. Det bekymrer meg når debatten blir mistenkeliggjørende, generaliserende. Når marginale problemer blir framstilt som store trusler. Måten enkelte beskriver utfordringen på får meg til å lure på om vi sakte, umerkelig, men sikkert i ferd med å flytte noen grenser. Vi skal aldri vike i kampen for ytringsfrihet, for friheten til å ta egne valg. Det det ingen som uenig i. Dette jo helt fundamentale verdier for oss. Men vi har et ansvar for å finne balansen i integreringsdebatten. For ord viktig. Når en 17 år gammel jente med somaliske foreldre som har bodd hele sitt liv i Norge med norsk pass, brunost på brødskiva, hellbillis på iPod'en, føler at hun må ta avstand fra religiøs fundamentalisme og si «Nei, jeg ikke en av dem», da har vi antageligvis brukt de gale ordene. Vi skal støtte unge jenter med minoritetsbakgrunn, unge gutter med minoritetsbakgrunn, på deres premisser. Men de tar ikke et oppgjør med foreldregenerasjonen hvis det de møtes med i storsamfunnet mistenksomhet og frykt, i stedet for respekt. Derfor så må vi ha et positivt utgangspunkt til det flerkulturelle samfunnet. Ta tak i utfordringen, uten noensinne å gi fremmedfrykta rett. I bønn om at vi i kampen om velgerne fører en debatt som basert på våre verdier, som ikke fører til at folk får vansker med å se forskjell på oss og på de andre. At vi ser løsninger, ikke bare problemer. At vi ser muligheter, ikke begrensninger. Og at vi bygger bruer, ikke murer. Det Arbeiderpartiet sin stolte tradisjon, og den må vi fortsette med. Så det sånn, kjære landsmøte, det ingen som får 10 poeng for å gjette hva det neste temaet jeg skal snakke om Den viktigste miljøsaken akkurat nå debatten om olje i Lofoten og Vesterålen. Det handler om sårbare områder, det handler om fiskeri, men det handler også om hva vi skal leve av her i landet i fremtiden. Den 6-åringen som til høsten starter på sin første skoledag i Kirkenes, Honningsvåg, Harstad eller Bodø, så heldig at han eller hun vokser ikke bare opp i et land, men også i en landsdel med enorme muligheter. De også heldige nok til å ha politikere som vet å gripe dem? Mulighetene i nord stor, men olje bare en liten del av det. Spørsmålet vi må stille oss om gevinsten så stor at det verdt å ta risikoen. AUF sitt svar nei til det. Og det tre grunner til det. For det første, fordi at Lofoten og Vesterålen verdens matfat, et unikt område med verdens siste store torskebestand. Det en evigvarende ressurs hvis vi forvalter den riktig. Det også et unikt reiselivsområde, og vi har ikke råd til å gamble med de her verdiene. Men for det andre så det også et spørsmål om hva som gir størst vekst i nord. Ringvirkningen fra oljevirksomheten i nord så langt har vært tvilsom eller begrenset. Når det italienske oljeselskapet Eni skal bygge ut på Goliat-feltet i Finnmark, så skjer det uten særlig mange lokale arbeidsplasser, og det skjer i strid og på tross av det som har vært lokalpolitikerne sine ønsker.
Samtidig vet vi det, at Nord-Norge har andre og bærekraftige vekstmuligheter. Og jeg redd for at vi glemmer dem mens vi diskuterer oljen. Derfor, kjære partivenner, så det her en avgjørelse vi trygt kan overlate til neste generasjon. En avgjørelse vi kan vente med. Om 20 år har vi kanskje teknologi som gjør oljeboring I Lofoten og Vesterålen helt totalt risikofritt. Det har vi ikke I dag. Og det egentlig sånn at vi trenger flere penger på det norske oljefondet? Jeg tror I de her dagene at vi trygt kan si at det å pumpe opp oljen og sette det inn på fond egentlig en ganske risikabel strategi. Og det kanskje bedre å la verdiene ligge der de Kjære landsmøte, når samtlige ungdomspartier I Norge unntatt ett advarer mot oljevirksomhet I dette området, så det grunn til å lytte. Når de som forsker på miljøet, samtlige miljøfaglige etater advarer, så det grunn til å lytte. Og når de som lever av havet, fiskerne advarer, så det grunn til å lytte. AUF ikke mot oljeboring I Lofoten og Vesterålen fordi vi pessimister. Vi mot det fordi vi optimister. Fordi tida inne for å bygge landet på nytt, starte med det som fornybart, fremtidsrettet, og ikke godta en oljeutvinning som fører til at befolkningen I nord og naturen I nord sitter med risikoen, mens andre får gevinsten. Det burde vi kunne si nei til. Så helt til slutt. Helt til slutt, kjære landsmøte. I AUF så ser vi frem til valgkampen. Våres folk skal ut og forsvare Arbeiderpartiet på hundrevis av skoler foran tusenvis av elever og ungdom, og det gleder vi oss til. Vi vil ha fordeling, utjevning av forskjeller, sterk fellesskole, trygghet på arbeidsplassen. Og når Siv Jensen forteller at med Fremskrittspartiet med makten så blir det markedstenking på alle nivåer, fart på privatiseringer, stans inkluderinger, færre reguleringer og flere bestemødre på anbud, ja, da gleder vi oss til valgkampen, der det blir rødt mot blått, varmt mot kaldt, rettferdig mot urettferdig og 4 nye år med rødgrønt flertall. Takk for oppmerksomheten.